Ja, og da skal vi over til to personer som gjør det veldig skarpt i århundrets teaterstykke her på Hålogaland Teater. Den ene er sønn, den andre er den rabiate naboen til Oluf Radkalli. De opptrer her i egenskap av deltakere i noe som heter den årlige humorkonkurransen i Radkallia. Nå er det ikke kåret noen vinner, fordi at det er nedsatt en granskingskommisjon med Oluf i spissen på jakt etter poeng. Og før jeg gjør det, mens de er underveis her, så skal jeg få lov til å fortelle en innsendt historie. Det er nemlig en fra Harstad som har sendt inn historien. Det er om en kjæring som står og selger en del ting på torget her i Tromsø. Hun selger røde tomater og blå plommer. Og så kommer det en harstadværing bort til henne, og så vil skryte litt, så sier han, peker han på tomater, så sier han, vær så snill og vei opp et kilo tyttebær. Kjæringen gjør det, veier opp et kilo av tomatene, pakker det sammen, setter det der, så sier hun, unnskyld, det skal ikke være et kilo blåbær også. Og da gir vi rom for, her kommer de, Lars Radkalli og Jendor. Velkommen skal dere være. Takk. Trivelig at dere tar dere litt fri fra teaterstykket Oluf for å være med oss her. Og jeg vet jo, Lars, at ifølge far din så er du proppfull av historien. Kan du tenke deg å fortelle deg noe? Ja, da kan jeg jo begynne med historien som jeg nettopp hørte. Jaha. Det var om den kjenga som stod på torvet og sette tyttebær og... Ja, du skjønner, det var om den kjenga som stod på torvet i Tromsø og sette tyttebær og blåbær. Og så kom det en harstadværing forbi, og så skulle han og brife litt, og så sier han, jeg skal få et kilo tyttebær. Så pekte kjenga på blåbæret og sa, det skal ikke være et kilo blåbær også. Lars, du tar feil. Du tar feil, det var annerledes. Det sto en kjæring på torv i Tromsø, og så kom det en harstadværing forbi. Så sto og selte store blåe plommer og tomater. Så sier han det at, skal jeg få et kilo blåe plommer? Og da svarer kjæringa, ja, du skal ikke ha et kilo tomater også. Nei. Hør nå, gutta, det er ikke sånn, og dessuten har jeg fortalt din historie nettopp. Ja, det er jo akkurat ved oss der, hørte du.